for so long. I've been trying to get you out of my head. Oh yeah. But somehow I always seem to wake up in your bed. Baby, if we talk for a minute, then maybe we'd be getting somewhere. Feel the things I do. I might need some help if you let me go. 'Cause I'm flying through the sky and I'm sitting a little high. Velkommen til en ny dag. I dag det mandag. Jeg tror det 21. Akkurat nå så sitter jeg på vinterværet, så jeg ser Aleris. Jeg skal inn og få tatt en celleprøve. Så det kan være en glede meg til å gjøre, men det er sånn, det må gjøres. Og jeg har timer ganske fort, 5 minutter cirka. Så jeg håper jeg satt meg på riktig venteværet, så jeg tror jeg har gjort det. Mandag i dag, som jeg sier, det har vært regntungt hele dag i Trondheim. Og det er sånn tordenbyger ut. Men nå tror jeg det er første dagen på over en uke, tror jeg, da jeg er ute og busse. Jeg har jo besøk, så besøket mitt er hjem til tante sin. Så nå har jeg farmor en liten runde for seg selv. Jeg sitter alene på vinterværet, så klokka er 3:30 snart, så jeg har til meg 3:30. That we need a guiding light. Right? Da var ferdig. Du er inne i 5 minutter som tar en prøve. Så det gikk veldig fort. Nå har vi ventet i noen uker før jeg får resultatet. Men alt så veldig bra ut. Livmora så bra ut. Hele pakka. Alt så jo veldig bra ut. Det var jo veldig godt å få høre, egentlig. Jeg tror at jeg unner meg en liten stund. Oi, det er sola bak skyen. Men det regner i alle fall ikke, da. Det er liksom godt å være tilbake i Møllemberg. Sånn er Møllemberg. Oi, gud, hva det er. Så koselig for Møllemberg. Men nå så er det en liten tur på solstiden. Jeg har jo så lyst til å elske et sånn bakeri der, Rosmø bakeri. Åh, det er så koselig å være der. Så jeg håper bare at jeg får tid til å ta meg tur der i sommer. Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy. Alt er litt koselig å være der på her. Altså, i og med at vi bodde jo i Møllemberg første gang, og vi flyttet på Trondheim for mange år siden. Da var det koselig å gå solsiden på seg en kaffe. Alt er koselig å være der. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Det som jeg redd for når jeg går og handler sånn, er at jeg skal bli sånn, kjøpe meg klær som en sånn gammel tante. Jeg har ikke lyst til å kjøpe meg klær som jeg blir gammel. Jeg vet at jeg har passert et visst tall, men jeg har ikke lyst til å bli noe
klemme noe gammelt for dem. Nå har jeg havnet i truseavdelingen. Kanskje jeg kan kjøpe meg en? Kanskje jeg kan kjøpe meg en? Det er bestandig sånn når du skal til gynekolog og sånn, så har du bestandig på deg den fineste trusen som er. Akkurat som at de ser på hvordan truser du oppe, men du vil jo gjerne være fresh da, når du går der. Sånn, så du har jo ikke noe lyst til å ha på deg den dårligste klærne du har. Sånn er liksom de tjene jentene var såpass små at de kan kjøpe av sånne nusselige fine kjoler. Sånne spottes kjoler. Sånn er de tjene der, altså. Det her er fin farge, da. Så jeg bare sitter og prater litt med dere innimellom om at den blir ferdig. Nå har jeg altså kommet hjem fra Aleris. Jeg har vært og tatt livmorhalsprøve. Og altså, er du mellom 25 og 69, så anbefales det at du tar en sånn livmorhalsprøve. Ganske så regelmessig. Og når du har vært der, så vil du få hele tiden få en sånn påminnelse om å ta en ny prøve. Så nå når jeg har vært her og tatt denne prøven i 2020, så vil ikke jeg få noe nye påminnelse før om 5 år. 2025, sommeren 2025, da skal jeg tilbake dit. Tidligere så heter det for celleprøve. Nå heter det for livmorhalsprøve. Du kan jo også ta en sånn livmorhalsprøve til fastlegen din, men jeg føler meg litt tryggere når jeg går til gynekolog og får gjort det her av en spesialist, en som kan det her da. Så, og det er ikke noe, altså det er over. Jeg tror jeg vet ikke om jeg var kanskje inn der i toppen 5 minutter, altså. Det går så himla fort. Og så får jeg svar om noen uker. Men altså, selv om at jeg ikke skal tilbake før om 5 år, så er det ikke sånn at du ikke kan ta kontakt og bestille time, for jeg visste at du blør masse og alt det her. Og jeg føler meg veldig usikker, for jeg er jo den alderen der man kommer i denne overgangsalderen. Men hva er overgangsalder? For når er det ferdig, når starter det og sånne ting? I mitt hode så tenkte jeg at ok, når jeg var ferdig for altså, fjor, høst og vinter, så var jeg veldig sånn, svett. Men det var egentlig litt godt for meg, men så, innimellom så kunne jeg være litt sånn, litt ubehagelig. Men det var liksom, det var 2-3 minutter, liksom, og så var det bare over, og det hadde ikke noe å si. Jeg tenkte at når man da kommer, eller hva skal jeg si, altså jeg aldri hadde herre krampe, kjempestore smerter under menstruasjon og sånn, som mange andre kan ha. Mange kan faktisk være altså, hjem
på grunn av menstruasjon. Ikke gå på skole, ikke gå på jobb, for, på grunn av at man ligger så mye sånn krampe, sånn fosterstilling, for at man har såpass vondt, og det gjør såpass, det er såpass dritvondt der. Jeg har ikke vært, jeg har aldri hatt det hele krampe, store smerter. Men men hun gynekologen, hun sa jo det at hvis at du har sånn masse blødning og sånn nå da, som jeg sier, jeg skal jo ikke tilbake på kontroll før om 5 år, hvis du har masse blødning, eller ja, kanskje unormalt mye blødning da, fremover, så bare ta kontakt liksom, for å få, du er ikke sånn at du trenger ikke å sitte og vente nå til 5 år, for at har du noen store altså uforblødning alt det her, så ta kontakt, det er bedre å gå en gang for ofte enn for, litt, for en gang for lite. Så jeg er glad at jeg har fått gjort det, så venter jeg bare på resultatene, og det håper jeg bare akkurat. Hun sa jo hele tiden at jo da, det, her ser det fint ut, så er på det livmor og hele pakken, liksom, det var ikke noe sånn, alt så veldig fint ut da, for det var jo det som jeg gjorde nå da, det er at hun går jo inn i kjeden og tar prøve, livmorhalsprøve, og da er hun inni, jeg vet ikke hva det heter for det utstyret jeg bruker, men de fører noe sånn inni, og så gaper jeg dem opp litt, og så tar de en sånn lang sånn Q-tips. Kan være at jeg har noen dårlige celler, gode celler, jeg vet ikke, men nå er det ikke sånn at jeg går venter i spenning, det er ikke sånn, men jeg tror ikke at det er noe gærlig, men det er så greit å få gjort sånne prøver, så er det ferdig. Trondheim i dag er det mandag 29. 29. juni, vi er snart ferdig med juni. Men etter, vet du, vi har hele juli igjen, og vi har hele august igjen om sommeren. Sommermånedene våre, men i dag hadde det regnet. Og det tror jeg faktisk jeg har gjort i natta. Hele, alle utemøblene mine var dreplet og putene oppi, og så måtte det regne og blåst. Så det var bløtt alt ut her i dag. Nå skal jeg hive meg litt mat. Det har vært litt sånn rar sånn i hodet. Jeg tror ikke jeg har sovet så gærlig mye i natt. Jeg tror jeg har vært litt våken. Jeg husker det ikke helt annet. Men i hvert fall, det har vært litt sånn... Og så er jeg jo på den her keto-dieten. Og jeg driver jo... Og hvis du lurer på om du er i ketose, og sånn at du forbrenner kroppen, forbrenner med fett inn karbohydratene, og så er det sånn sticks du får på apoteket, keto sticks, og dem er dem kan du, det er sånne pinner som du enten så tisser du i et glass, dupper den prøven oppi der, for det er en sånn plaststrimle som sticks sånn, og så er det en sånn put, sånn ja, noe som frampa der som skal trekke seg nå. Det er forskjellige måter. Du kan bare holde i når du tisser eller et eller annet sånt for å få sjekka. Og hvis at du har kanskje slit med masse lukt under armene, og så det lukter veldig sterk lukt av deg, da kanskje er du i ketose. Du kommer over en sånn stadie. Når jeg sjekker mine sånn keto-sticks, så jeg har jo brukt dem noen dager, og jeg driver å teste meg selv litt, hvis jeg tar med en sånn pinne is kanskje til kaffen et eller annet og sånn, så tenker jeg, åh shit, nei, nå er jeg og ramlet ned igjen. Ikke at det er noe krise, for det her er ikke noe sånn naziregime, det her er ikke noe sånn, det er ikke noe militært det her også. Når jeg tester da, så har jeg lugget det på moderat. Jeg synes det er litt vanskelig å teste det her i stiksene, for at det er sånn fargekode da, på den der boksen, så skal du teste da, hvordan farger din stiks, hvordan er den på den skalaen, liksom da.
Og min ligger på moderat opp mot sterk. Så jeg synes det gikk veldig fort, egentlig. Men jeg har ikke, jeg satt og kjent på, når jeg har en lipødeme da, så jeg har hatt sånn død kjøtt, som jeg egentlig har kalt det for, et lite stykke over rundt, og så har min lipødeme dreier seg masse rundt knæren. Veldig mye vondt rundt knæren og i lårene når du har stukket hendene, eller hendene, røde fingrene inni sånn, så har jeg gjort det litt vondt. Og så spesielt rundt knæren, på høyre siden av knæren, eller ja, på utsiden egentlig, på utsiden av knæren, så har jeg hatt litt vondt rundt knæren. Og det, nå når jeg er drepet med her og endrer kosterne her, så merker ikke jeg så gære mye til det da. Så om det er den her dieten, jeg vet ikke. Det er liksom jeg prøver å få jeg prøver å spise mest mulig fett og sånn da, men ja. Jeg krysser fingrene og håper at det går bra. Nå skal jeg hive meg mat. Hallo! Da jeg ute på tur. Nærmer meg IKEA. Må innom der en liten tur. Jeg må sjekke om de har noe som jeg skal på, sånn som jeg har lyst til å høre stua. Så nå så har jeg hoppet av bussen igjen. Nærmer meg IKEA. Stuck in the middle. I'm coming inside and walking out. Just stay for a little. Close the door behind me, look in the mirror. Hearing you whisper in my ear, say, are you a sinner or a beginner? Yeah, let's get unpredictable tonight. You and me and vodka cola light. And I'm putting myself in situations, standing on my own. They say that you love confrontation, and that everybody knows your white lies, white scars, all nights, night bars. Og så er det bare å vente på at skapet mitt skal komme. Jeg har bestemt meg for å gå for sånn Ivar-skap. Og nå er det dem jeg plukker. Nå er jeg med hentlig Ivar til meg. Så da må jeg bare vente og se til at de hvordan det blir hjem. Jeg tror det blir kjempefint. Får vi få se. Hei! Poppet bare innom i dag. Det er onsdag 1. juli. Vi har byttet måned. Vi er ferdige med juli. Ja. Onsdag i dag. Tenkte å legge ut denne vloggen her i dag. Jeg får se en poppet innom og si tusen hjertelig takk for alle dere som abonnerer. Fortsett med det, lik opp eller ned, alt ettersom det dere er veldig flinke til, så fortsett med det. I dag så har jeg vet ikke om noe skjer, jeg har det vises ikke så veldig godt kanskje, men her litt sånn blåmerke, det er ikke sikkert det viser sånn jeg har det med. Jeg slet hjem et skap fra IKEA i går. Ja, det er flatpakka, men det er veid 20 kilo. Jeg skal aldri gjøre det enda mer. Men ifra IKEA til bussholdeplassen og hjem. Så jeg er litt sliten i armene og hevet og sånn i dag. Men uansett. I dag så har jeg bussen. Jeg skal male den i veggen der. Så skal jeg montere opp skap og sette der. Joho! Oi, så dere som har lyst til å se litt hvordan dette her blir, jeg har også kjøpt meg gardiner som jeg skal henge opp. Det har jeg også gjort. Og så, skjønner du, jeg bare kommer i lille gulles. Og så, jeg vet ikke om jeg skal henge opp de gardinerne de hadde på IKEA, så hadde de gardiner til 59, tror jeg. Svarte gardiner, med sånn knytebånd oppå. Kanskje det blir dem, kanskje jeg kikker egentlig på at det blir noe beige, lin, beige, sand, beige. Ja, hun får islella i dag. Så jeg kikker litt etter beige, men kanskje svart går også greit. Hva sier ha det, gulles? Ha det.
Ha det. Ha det. Og følg med. Det kommer en ny vlogg senere i uka. Abonner og tommel opp, tommel ned. Alt dette som feel free. Have a nice weekend. Nei, det er ikke, nei. Have a nice Wednesday. Han er så koselig gutt. Jo. Hey. High five. Jo. High five.